Hei, hei. Nå jeg på besøk på Gullskolen gård i Drammen. Fint sted å slappe av og kose seg på. Nå det ordentlig sommer her også da. Har det vært en stund nå. Deilig å lufte både hår og kropp og sjel. Ønsker alle sammen en kjempefin dag. Finn et sted hvor du kan tømme deg. Hente ny energi. Det er ikke feil å være litt sint på noen. Noen ganger må man kalle en spade for en spade. I stedet for å tenke alle ord inni seg, det er for å ta alle ord inni deg. Bare tenke dem. Si dem. Selv om det er en kraftsalve, så er det mye bedre å si det. Du føler deg mye bedre selv etterpå.